Velkommen til Åpen omsorg og rehabilitering. Vi er en stor enhet som yter tjenester på tvers i hele kommunen. Tilsammen så utgjør vi 83 årsverk, fordelt på 110 dyktige ansatte. Vi består av 7 avdelinger, hvor vi har 5 avdelingsledere og 2 koordinatorer. Avdelingene har også hver sin fagsykepleier. Og nå skal dere få høre litt mer om deg. Hei. Forebyggende avdeling er nyopprettet avdeling i virksomheten, og vi ønsker å være det første tilbudet i tjenestetrappa. Her har vi samlet funksjoner og tjenester innenfor fysioterapi, ergoterapi, som også inkluderer syn og hørsel. Vi har hverdagsrehabiliteringstid, forebyggende hjembesøk, kjent som helseminister, og ambulerende vaktmestertjenester. Avdelingen har et veldig godt arbeidsmiljø og et nært og godt tverrfaglig samarbeid med andre yrkesgrupper og avdelinger. Hallo, jenter! Hei, hei! Er det en oppdrag i dag? Ja, masse. Ja, hva er det? Kom til det. Kan du begynne med denne her? De ulike yrkesgrupperne jobber aktivt med forebygging og rehabilitering. Ergoterapeutene driver individuell pasientbehandling i tillegg til hjelpemiddelformidling. Kartlegging og tilpasning av ulike hjelpemidler og velferdsteknologi er en viktig del for at hverdagen skal fungere optimalt ut fra den enkeltes hjelpebehov og livssituasjon. Mye av logistikken gjøres i tett samarbeid mellom ergoterapeuten og ambulerende vaktmestertjenester. Ambulerende vaktmester sørger også for utlevering av varm middag til hjemmeboende 4 ganger i uka. Gruppetrening med fysioterapeutene er en viktig satsing, og vi driver per i dag 5 grupper i uka for ulike pasientgrupper, i tillegg til individuell behandling av barn, voksne og eldre. En viktig del av fysioterapeutenes arbeid er informasjon og veiledning. Hverdagsrehabiliteringsteamet, som består av sykepleier, fagarbeider, fysio og ergoterapeut, har tett oppfølging av pasienter i en tidsbegrenset periode på ca. 4 uker. Intensiv trening og tilpasning av hjelpemidler kan løfte den enkelte pasient til en bedre og mer selvstendig hverdag, og dermed gi et redusert tjenestebehov. Hallo! Jeg heter Tone, og jeg jobber med forebyggende hjembesøk her i Kvinesdal. Det er gratis tilbud til de som blir 78 og de som er 83 år, hele kommunen. Det er forebyggende samtale om velferdsteknologi, fysisk aktivitet, brannforebygging, fallforebygging blant annet. Og der er det jo som et mål om at man skal kunne bo hjemme så lenge som mulig. Alle tiltak og tjenester i forebyggende avdeling har til hensikt å skape trygghet, økt mestring i hverdagen og legge til rette for at innbyggere i Kvinesdal kan leve et best mulig liv i eget hjem lengst mulig. I Åpen omsorg er hver avdeling egen fagsykepleier. Vi har frikjøpt tid til å jobbe med fagutvikling og kvalitetsarbeid i enheten. Målet er å tilstrebe kvalitet i tjenesten gjennom å jobbe strukturert, øke samhandling på tvers og heve kompetansen. En viktig del av jobben vi gjør er å planlegge og legge til rette for kurs og faglig oppdatering. For eksempel praktisk øving på prosedyrer eller en pasientcase med bruk av simuleringsdokker. En av hovedoppgavene våre er å oppdatere og utvikle den digitale kvalitetshåndboka, som er et aktivt oppslagsverktøy for ansatte i det daglige arbeidet. Hei,
Kristina Vita er Kvinesdal kommune sin velferdsteknologiske satsning og jobber tvers av alle avdelinger. Grunnen til at vi bruker velferdsteknologi, vi kan frigjøre ressurser der det er behov for det. Så opp mot 2030, når eldrebølger vil nå toppen, så er det veldig viktig å ha vært i forkant og jobbe med teknologi, slik at vi kan avlese avdelinger der vi kan. Og da handler det om å jobbe smartere og ikke hardere. Kvinna Vita er en besøksleilighet her i Nesa, hvor både brukere, pårørende, ansatte, politikere, leverandører kan komme og ha et samtalerom hvordan vi kan finne de beste løsningene. For dette handler gjerne om en vinn-vinn-vinn-situasjon, der både kommunen, pårørende og brukere får utnytte av teknologien til en bedre hverdag. Og dette gjelder for å holde folk lengst mulig hjemme i egne liv. Hjemmesykepleien består av å yte helsehjelp i hjemmet. Vårt mål i hverdagen er å tilrettelegge for at vi kan leve mest mulig selvstendig i eget liv og bo hjemme lengst mulig. Her i dag har vi ca. 100 brukere som har tjeneste hos oss. Vi har 7 ulike ruter i drift hver dag, og forutenom i Fjortland så er disse fordelt utover vår lange kommune. Vi har jevnlig samarbeid med bl.a. kreftkoordinator, fysioterapeut, ergoterapeut, hverdagsrehabiliteringsteam, fastlege og sykehus. Avdelingen består av dyktige og engasjerte medarbeidere som yter høy kompetanse i en innholdsrik og varierende hverdag. Vi utøver ulike sykepleier- og helsefagoppgaver og prosedyrer til hjemmeboende brukere, både på hverdager og med livets slutt. Dette kan bl.a. være hjelp til medisiner, intravenøs behandling, sårbehandling, personlig stell og tilrettelegging med ernæring. Vi jobber målrettet i vår hverdag og er bevisst på oppgaver som de varme hender skal og må ivareta, samt hvilke oppgaver som vi kan få hjelp til på andre måter. Vi er godt kjent med ulike hjelpemidler innenfor velferdsteknologi og bruker disse aktivt i vår hverdag dersom det er behov som tilsier det. Dette kan være bl.a. digitale tilsynskamera, medisindispenser, SafeMate og andre nyttige hjelpemidler. Hallo, det er hjemmesykepleien! Ja, det er godt! Hva betyr det for deg, Gerd, å ha hjemmesykepleien her hjemme? Det betyr alt, for ellers så kunne ikke jeg ikke vært hjemme. Så, enten det, eller så måtte jeg gå frem og tilbake til der, og så skifte hver eneste dag eller påsen. Ja, ikke sant, just det. Så det hadde jo blitt det påsen, det er jo... Ikke bare det, men hele dagen, jeg har ikke vært gjort noe. Nei, det er helt sant. Og det å bruke kroppen og kunne være hjemme, det er det som gjør at det blir som et liv nå. Jeg jobber som kreftkoordinator i kommunen, 2 dager i uka, tirsdag og fredag. En kreftkoordinator hjelper den som er rammet av kreft og de pårørende, slik at de skal føle trygghet og oppleve en mer sammenhengende helsetjeneste. Det kan være hjelp i forhold til diagnose, behandling, rehabilitering, lindring og omsorg med livets slutt. Der det er behov, så samarbeider jeg tett med andre aktører i kommunen, og med spesialisthelsetjenesten. Korttidsavdelingen er en veldig aktiv avdeling med høy kompetanse. Arbeidshverdagen bestender av mange faglige og spennende utfordringer og oppgaver. Avdelingen er lokalisert på Kvinesdal omsorgssenter. På avdelingen har vi egen fagsykepleier og engasjerte sykepleiere og fagarbeidere med lang erfaring, og flere av de har videreutdanning i forskjellige fagfelt. Korttidsavdelingen har 9 pasientrom, og vi tar imot pasienter med mange ulike behov og sammensatte problemstillinger. Vi er opptatt av å jobbe tverrfaglig, noe som innebærer tett samarbeid med lege, hverdagsrehabilitering og fysio- og ergoterapitjenesten. Korttidsavdelingen kan tilby rehabilitering, vurdering, lindring og avlastningsopphold. Vi er derfor en variert pasientgruppe med alt fra opptrening av slagpasienter, oppfølging av ulike brudd, akutte funksjonsnedsettelser, lindring og omsorg i livets siste fase, og pasienter med behov for vurdering av videre hjelpebehov. Et av rommene er forbeholdt kommunal øyeblikkelig hjelp. Der kan vi ta imot pasienter ut fra egne kriterier etter avtale med lege. Pasientens mål for oppholdet er det som danner grunnlaget for hvordan de ansatte jobber.
I arbeidet legges det stor vekt på at pasienten kan bli mest mulig selvstendig og oppleve egen mestring. På nyåret planlegges åpning av 6 nye omsorgsleiligheter i nytt bygg på Stadionveien. Disse leilighetene skal være organisert under korttidsavdelingen. Hei og velkommen til Fede Omsorgssenter. Vi er et omsorgssenter med heldøgns bemanning og med særlig fokus på alderspsykiatri. Vi har 9 utleieenheter, der det er 5 som er definert som leiligheter og 4 som er definert som hybler. Vi har et eget dagsenter med beboere som er åpent noen timer, 2 dager i uka. Og her er jo hjemmeboerne velkomne som tilhører samme målgruppa. Middagen kommer daglig ifra Kvinnesdal omsorgssenter, og da kommer den varm. Og resten av måltidene som vi har på FEDA er det personalet på avdelingen som tilbereder. Vi har god beliggenhet og nærhet til både butikk, skole og barnehage. Frivilligorganisasjonen Livsglede for eldre på FEDA er med å gjøre at samarbeidet mellom barnehage og skole er satt i system, og vi har ukentlige besøk ifra deg. Diakoniutvalget hos dere har også tilstelninger, og noen frivillige er med som andagsholdere og er med å følge til behandling eller bare komme på besøk. Vi er også en flott dugnadsgjeng som er med å holde hagen vår i sånn en god stand at vi kan hente inn friske blomster til å pynte på bordene hele sommersesongen. Med andre ord er mange i lokalmiljøet med å bidra inn mot dere. Som avdeling er vi opptatt av at pasientene skal klare mest mulig selv, og at vi skal gi dem den støtten de trenger for å få en god opplevelse av egenmestring. Velkommen til Åpen omsorg Fjordland og Fjordland omsorgssenter. Vi er hjemmebaserte tjenester til befolkningen i øvre delen av kommunen, og det samme er med hjemmehjelp. Våre soner er gamle Fjordland kommune. Vi har dagsenter 3 dager i uka, og på omsorgssenter har vi 22 faste plasser og 2 leiligheter i kjelleren. Vi har heldøgns bemanning og eget kjøkken som vi er veldig stolte av. Mottoet vårt er en god dag for alle, og vi er opptatt av at alle skal ha det trygt og godt hos dere, både ansatte og pasienter. Når de ansatte har det godt på jobb, skapes de gode relasjoner og tjenester. Egenmestring og kompetanse gir trygghet for både pasient og ansatt. Vi spiller hverandre gode og jobber med en opplevelse av å være et team. Vi er nok kjent for ikke bare å gjennomføre tradisjonelle aktiviteter som bingo og hekling. Våre aktiviteter formes etter ønske og interesse hos den enkelte. Og for oss er ingenting umulig, det tar bare litt lengre tid. Mitt navn er Johan Tobiasen. Jeg er en av de 22 heldige beboerne som får lov å være på Fjordlandsheimen. Når tida kommer så langt og vi blir såpass eldre, så blir som regel stillingen slik at vi blir sittende alene i et hjem. Da så jeg tenkt så heldig. Kommunen har fått bygd opp dette hjemmet her. Og det regner vi som bor her, som vårt hjem. Et stort samhold i personalgruppa, gi- og takkultur og frivillighet gjør at ingenting hindrer oss. Det må også nevnes at en god porsjon mot og stå på vil jeg legge til grunn for alt vi har oppnådd og gjort. Vi mener at vi har Norges beste arbeidsplass. Hos dere er det stort samhold, mangfold og rom for å være seg selv. Hver medarbeider får mulighet til utvikling, noe som kommer arbeidsplassen dere i høy grad til gode. Gjennom året arrangerer vi ulike sammenkomster, hvor vi inviterer pårørende, venner og bygdefolk. Vi har julemesser og sommerfester. Tema for disse er blant annet vår amerikafest, grisefest, cowboyfest og blomsterfest. Filmkvelder og kvelder om peisen generelt er også noe vi liker godt. Vi liker å ha fokus på det som faktisk fungerer hos pasienter, og det er alltid mer enn det som ikke fungerer. Man er alltid mest frisk. Det er som en positiv spiral, og det fremmer til bedre søvn og mindre bruk av medisiner og bedre matløst.